Hei og velkommen til en video. I dag skal vi ha Brutus Challenge. Og hvis du ser på Sky Challenge, eller forrige episode, da skjønner du. Nå har vi prøvd å si det her 50 ganger bare med Midas Challenge. Det funket ikke så godt, for vi ble sure. Jeg slettet alle filene, for jeg hadde ikke lyst til at dere skulle se det. Bare se de andre videoene. Ja, bare så forstår du hva som foregår inn i hodet vårt, for å si det. Link til Oles kanal der nede. Og Discord, hvis du har lyst til å bli med på... Og der skriver vi når du skal lage videoer. Og der kan du også skrive navnet ditt på Fortnite, så kan du også bli med på videoer. Ja, hvis du vil da. Det er ikke nødt. Ja. Så var det jo bare... Jeg prøver, folkens. Vær så snill, ikke skriv i kommentarene. Du er verst til å holde deg i facecamet ditt. Jeg prøver, ok? Jeg vet jeg går ut sånn av og til av facecamet ditt. Det er, ok. Nå vet dere. Nå vet dere hva... Nei, men hva holder jeg på med da? Jeg bygger samtidig som jeg går inn i emote. Gjør det. Hvis dere lurer på hvorfor lyden er så lav, så har jeg skrudd ned lyden litt i spillet, sånn at dere kan høre stemmene våre litt bedre. Men det er fortsatt lyd på. Ok, nice, bussen er på vei bort dit vi skal. Det gjør det kanskje litt verre for oss, kanskje flere lander der. Men vi håper at det ikke skjer. Det er den ganske nærme bussen, og da pleier det ikke. Ok, jeg tar og dropper nå. Hvor lenge skal den der Deadpool-bussen være, da? Jeg har... Alle har forstått det. Deadpool har kommet til det gamet. Den hjorten har blitt forandret. Vi har skjønt det. Det er kanskje 1-2 uker siden Deadpool-oppdateringen. Ja, det er litt for sent de som kommer ny nå, og så bare, hæ, finnes Deadpool? Litt grann for sent, gutter. Ladies and gentlemen, dere er tregge med å finne ut nye ting. Hvis dere er damer og liker Fortnite, enten se på... Ikke... Aha, det. Hjelp. Hva holder du på med da? Det er en sånn glitch når man trykker på det, så av og til går man av helt automatisk. Den lamaen der borte. Lama! Den er min! Nei! Det her er min! Og kjeft! Mikke! Ok, jeg kommer. Mikke! Ja, men... Nei, drit, ja! La meg rettere liv! Just! Kan jeg få litt mats? Jeg har ikke mats. Jeg har bare 20 opp igjen! Ja, men du får jo den raten. Ja, jeg har bare 20 opp igjen! Hjelp! Ja, du er ikke så viktig, skjønner du. Det er det her, lukker du. Takk. Du må helst ikke krype rundt sånn der. Det er ok. Åh, jeg blir så fly for vannet. Jeg trenger den her mer enn deg! Pust! Nå kan jeg få minis først. Jeg hadde ikke minis. Ja, men vi kunne finne ut. Du har vært glad for det du får, ok? Du får liv! Skriv i kommentarfeltet, det er bare fisk. Vent, hva er det? Ja, jeg er helt enig, jeg forstår ikke hva jeg mener. Jeg er hjerneskader. Helt enig. Jeg snakker til fans, eller ikke fans, men seere! De har en munn de også, så slutt. Skjold barm! Hører dere folkens på egna der? Kan jeg få litt appelsinus? Hæ? Kan jeg få litt appelsinus? Appelsinus? Jeg har ikke. Da er det vel. Ja, du hadde. Jeg hadde, ja. Jeg ødelegger strømmen. Ok. Ok,
Ok, jeg har vi sniper med en gang. Hva? Er du dum eller? Nei, jeg god spørsmål. Minus. Åh, oh, det var godt. Hæ? Jeg sniker meg innpå. Dei. Skriv i sånne glitcher jeg kjenner der på. Ja. Åh, er det gøy om de ser ikke min klokke? Det var bare noe rart som skjedde. Jeg liker ikke Brutus-skinne så himla godt, fordi når det er så himla stort og tjukt, så er det jo lettere å treffe det. Jeg tror ikke at de har gjort sånn at det er så dårlig, men... Det er i hvert fall støkk. Den er i hvert fall støkk. Ja, det... Det er jeg helt enig i. Det er en takt, fakta. Ikke si at vi ikke har hatt å sjukke folk i kjenten, men bare mikrofakturerer det, vet du. Ja, jeg trodde det var en jerv som var på vei mot meg, fordi det var en helt svart greie. Beber eller noe. Hæ? En jerv? Eller en beber eller noe sånt. Hva spiller du? Åh, det var så himla skummelt. Og jeg bare, hva spiller du? Jeg har en større peiling, jeg. Far Cry Country. Forresten, hvis dere ikke har sett Far Cry-videoen våre, så link ned i beskrivningen. Eller så får dere finne kjell. Jeg vet ikke hvordan det er. Det der er alt for sant. Det som ikke sier noe. Oh, nice. Det er alt for sant for å være godt. Alt for sant for å være godt. Minis. Bomber. Den vil jeg ikke ha. Du bør egentlig ha den der. Faen, da. Det burde jeg kanskje ha sånn sånn. Ja, du skal sensurere alt! Kan du please sensurere alt det der, Bon? Vi kan ha det på kappa, til på andre rum. Spesielt ikke på YouTube. Da får vi ikke... Da får vi sikkert dårlige kommentarer. Stopp! Nei, vi står for sikkert... Andre typer, for å si det sånn. Hvem var du nettopp i kamp med? Spiller, eller? Nei. Du og du kan alltid lure de på banen der borte, sa du. Ja. Et tatsuttrykk, sa du da, for å si sånn. Du kunne jo ha sagt det her, da. Hva da? At jeg hadde åpnet? Ja. Den hadde... Den skulle jeg ha, ass. Hvem tok den, for å si sånn? Eller hvem tok... Jeg er en idet skudd. Nå fikk jeg en i... Epic, da. Takk for den her. De der er mine. Ole? Slemme. Hæ? Hæ? Hva er det? Hæ? Nei, ikke kall meg slemme. Nå dreper jeg deg! Ok, skal vi ta toalettet? Åh, medkit. Jeg lagde bomber til deg. Wow, sekunder jeg vinner, så det er slags for å bli sånn der. Så jeg går tilbake. Ha, tar du dassen her da? DASS! Jeg må på DASS! Så. Jeg kan bruke opp min først, så kan du bruke opp din etter da. Ja. Bygg! Det er dritlangt, det er... Husk, 2 meter avstand! 2 meter avstand, jeg bygger. Det er 600 meter. Herregud, jeg tenkte opp. Hvor mange medkits har du? En. Ja. 3 medkits. Hvem andre? Ok. Ja, hvem andre? Hva trodde jeg? Vi spiller ikke squads! Nei, men kanskje... Søren, jeg bare så... Jeg så den pranken der som jeg prøvde på der. Jeg så den på TikTok. Men den funker kun på idioter, tror jeg. Jeg er ikke noe idiot, jeg.
Jeg har bare lilla våpen og medkits. Har du? Healer du? Jeg har legendary sniper, ja. Vi fikk grå hagl, eller grå pump, og så sånn der Mjausers våpen i gul. Kødder du? Du våger ikke å finishe meg, din idiot. Han shakedowner meg! Han finisher meg! Shakedown til det først. Hater dette. Du holder ikke i noen ting for meg. Du bare står helt stille i sånn robot-greie og skyter. Eller sånn... Kødder du? Ja, det så ikke bra ut for meg. Hos meg så skjønte meg gjennom veggen! Gjorde han? Ta vekk, slett opptaket, vi gidder ikke flere ganger. Vet du hva? Det var da slutten på denne videoen her. Har du? Det var slutten på challenger.